Japan! Den veien! Jeg tror jeg trøst i siden! Nei, det går ikke an. Du må bare ta seg en gang vekk. Kom her, kom her! På vekk, jeg stamper meg! Jeg har prøvd deg, du er takket på denne. Hæ? Jeg har prøvd deg, du er takket på denne. Kjør fremover! Nå. Rett ned her og gå til en helvete! Bekke, bekke, bekke! Du må svinge litt den andre veien. Er det kveite? Ja. Jeg tror det er i alle fall, jeg vet ikke. Du, bak båten, bak båten! Gå, gå, gå! Gå, stekker du! Du, fremover! Her borte! Vi drar oss inn på hånden. Må stå. Tror det. Hun ligger sidelengs i overplata i strømmen og holder imot. Der er hun. Ja. Nei, ikke sving forbi. Nei, den er bare rundt i båten. Nå skal jeg rigge opp litt kamera her. Sånn. Sånn. Åh, oh, oppi vår plata! Bakke, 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 bakke! Går opp i overplata? Ja, hun ligger og holder imot der. Ikke veien, ikke veien! Andre veien, andre veien! Gå bakke i bortføl, jeg har jo bortføl. Her er det svære 100 meter djupt. Ja, men nå er ikke 100 meter ned. Du går jo bare hele tiden. Ja, jeg vet det. Jeg kan ta litt, jeg. Ja, ta! Sveid! Rått av. Rått av. Kan du holde igjen? Hæ? Kan du holde på skolen? Ja, rått av. Fy faen, for fisk! Nå ned enda! Hæ? Nå ned enda! Nå svender bare oppover! Jeg tjokte av den her, helt sikkert. Og det er faen meg enda! Helt ut, nå svender vi opp i overflata! Er det mulig? Nå må du kjøre båt. Ikke sving til venstre! Bare får vi opp denne her, så er det kunder, altså. Hæ? Men det er sikkert helt i overflata, der er jo kula. Jeg så seien i sted, det var det første jeg så. Kjør!
Drit i kamera, kör! Där är hon. Hon däckte! Det är den... Åh oh, fy fan! Det är sig kveita! Den håbrang! Den val! Den val vi har på! Herregud, vi har kröpen en val i halm! Är det möjligt? Ja! Stockar, se! Du, för... Stäng den här kato! Nej, den här går inte, den går inte! Stäng den här! Jag ska ta upp. Nej, ta upp den! Satan! Nu pressar han upp lite. Nu står det bara i ro. Ska jag backa eller? Nej, jag prövar. Håll dig här med det. Fast det bölgen. Åh, jag har inte råd att lyfta någon jag hällde på spolen heller. Jag har lite rätt framme. Vad är det miske? Det blir inte det samma efter det här. Och lätt utstyr. Klart. Kom igen, Jan Finnen. Tjena. Klart. Jag har svar på vad den vildaste fiskupplevelsen jag har. Ingen tvil.